God morgen. God morgen. Går det bra? Ja. Ja, hvordan er magen? Jo, den er rolig nå. Det er bra. Vi har fått to pakker. Jeg har fått Disney-filmerne mine. Som dere vet, så kan du holde der. Som dere vet, så hadde jo CDON.com tilbud frem til nyttårsaften, at hvis du kjøpte en Disney-film, så fikk du en på kjøpet. Så jeg kjøpte Aladdin, det er nummer 31. Så kjøpte jeg Løvenes konge, det er 32. Lille havfruen, 28. Og Mulan, og det er 36. Så jeg kjøpte på en måte de filmene, i hvert fall Lille Havfruen og Mulan, var to filmer som jeg hadde veldig lyst til å se. For det er så lenge siden jeg har sett dem. Pluss at det her er en film Guro liker veldig godt. Og så har Guro fått tak i. Hæ? Å nei, er det meg det også? Nei, ikke bestilt den. Jeg bare bestiller til litt ting på deg, ja. Det er jo jeg som har konto der, sikkert, og så... Det kan være. Eier jo ikke. En krøllet sammen lapp. Tusen takk, søte du, faktisk. Jeg er sikkert her, det er i hvert fall. Se på den fargen, da. Brun. Og den, for den skyld. Den er fin. Jeg har hatt så lyst til å prøve sånn Bare Yen neilak, for at jeg vet at Gabby skryter så fælt av dem. Ja. Det snør i masse i dag. Det er ikke lett å se, og det har ikke latt seg noe. Men det kommer helt klart noe ned fra himmelen. Du ser liksom litt rann av det på vinduet her også. Gøy. Ja, ikke gøy, kanskje, men det er så typisk at vinteren skal komme nå når jula er over. For å være ærlig. Det her er den korte. Hvorfor jeg sier det. Ja, fordi at for det første, den her er veldig lettere å gjøre deg, så jeg synes de her er veldig vanskelig å gjøre deg. Ja, for den svarte, det er det med den veldig store, da. Ja. Så, men du har jo så mye sånne reisekopp-ting, at det er jo ikke noe problem. Men det er liksom på en måte, den her er jo mest lik sånn multibullet, på en måte, da. Nei. Å, nei. Nutribolten har jo sånn her form. Ja. Og så tror jeg den her er bedre. Ja. Ja, nei, men da selger vi den oransje. Ja, kan du ta så brette tilbake den duken for at... Oransje og rødt duk, synes jeg ikke. Guro har nettopp lastet mer en sånn ny sånn kjøpe-selle-app-ting som heter Let It Go. Nei, Let Go. Let Go. Let It Go, det er Frozen-sangen det. Det er det. Så nå skal vi har lagt ut bunadene våre, eller de gamle bunadene våre som vi hadde når vi var 14. Og så skal vi legge ut den her. Selge! Oh my god, jeg kommer til å bli hektet. Jeg kommer til å holde på hele dagen. Ja, men du har jo igjen 3 søppelsekker med klær du skal selge. Når du kommer hjem i dag, så kommer du ikke til å være en dritt igjen her. Nei, men det er ikke noe. Hvis du kan bli kvitt litt på kjøkkenet, så gjør du ikke det nå. Nei. Det er den tømmepappen sånn, for nå ligger det bare en hel haug med greier foran her. It's time to film a video! Woohoo! Fant tripoden. Ikke at jeg trodde jeg ikke kom til å finne den. Dette blir veldig spennende, for dette er første gang jeg skal filme med den nye kamera, sånn en hovedvideo stage. Jeg skal filme en empties, for
for det er det som skal ut i morgen. Jeg skal innrømme at dagen i dag har vært tøff. Mye plager i magen. Men we power through. Det er det vi gjør. Så det er bare sånn, for det er ikke sånn vondt som jeg hadde på nyttårsaften og sånn, så det er ikke på en måte brokket som har kommet tilbake, for hvis jeg får sånn vondt, så må jeg ringe Fredrikstad med en gang, for da må jeg ut der igjen. Så jeg har sånn åpen invitasjon til Kalnes sykehus nå, hvis jeg skulle få vondt. Så det håper jeg jo at jeg ikke får da, for da orker ikke det. Jeg har også kjøpt middag, fordi Petter skal hente Pia på jobb i dag og ta med seg hit, og så skal vi spise middag her sammen. Så, men tanken på å skulle lage middag i dag var bare sånn, nei. Så jeg har kjøpt ferdig fiskesuppe, som jeg har også kjøpt litt fiskepudding, som jeg skal bare ha oppe i fiskesuppa, og så et rundstykke. Så skikkelig enkelt, men det er sånn det skal være. Noen ganger så er det veldig greit å lage bare enkel middag. Jeg ser helt crazy ut på håret, fordi at jeg driver å ta tørr shampoo i det. Fordi jeg skal ærlig innrømme at jeg gidder ikke å vaske håret. Akkurat nå. Jeg skal heller ikke gå sånn her på håret. Men jeg tenkte jeg skulle prøve å finne en litt søt frisyre som jeg kunne ha i videoen. Sannsynligvis blir det ikke en søt frisyre, det blir bare en frisyre. Men akkurat nå så ser jeg litt crazy ut. Og så filmer jeg. Blogger jeg ned. Tørrshampoen som jeg bruker er Living Proof Perfect Hair Day. Den her er så utrolig bra. Dette er andre flasker jeg nesten har brukt opp. Jeg har nesten brukt opp den her, så da har jeg brukt opp to flasker min. Men den er veldig, veldig bra. Man tror også en video som kommer i morgen. Det ligger bare masse søppel på stuebordet. Vi må rydde bort jula snart også. Det er vel innen fredag det skal ha vært ryddet bort, men ja, det er så mye. Kan det ikke bare stå fremme til neste jul? Det synes jeg var en god idé. Jeg har lyst til å ha jula fremme til neste jul. Jeg behøver jo ikke ha på juletillyset. De kan bare stå der. Jeg digger egentlig de musfløtene her. Det ser litt sånn crazy ut, og jeg tror ikke jeg hadde gått ute blant folk sånn her. Men jeg vet det er veldig rart. Jeg føler meg som The Joker i Batman. Spør meg ikke hvorfor. Han har ikke musfløter. Nei, vent da. Hvem er som har musfløter? Det er hun, Hayley Quinn. Det er hun jeg tenker på. Hun er litt gæren. Så hun føler jeg har ikke sett den filmen. Jeg og Petter hadde egentlig tenkt å se på den lørdagen for 2 uker siden eller sånt, men vi fikk aldri rot over til det. Så det er på tide. Suicide Squad. Jeg har veldig lyst til å se det. I stedet når jeg var på Rusta, så opplevde jeg noe skikkelig rart. Fordi jeg så en som jobbet der. Og så fikk jeg en sånn skikkelig rar følelse inni meg. Og jeg synes det er skikkelig rart. Fordi at, og det var nesten en ekkel følelse. Og det hadde ikke noe med han å gjøre, for jeg har aldri sett fyren før. Eller det kan godt hende, jeg har sett den før der. Men det var akkurat som, det er sånn, du vet, det er som et minne som vil ut, men som ikke kommer ut på en måte. Det er akkurat som du vet, altså det var en sånn følelse akkurat som du bare, det er veldig, veldig vanskelig å forklare, men jeg bare fikk en sånn skikkelig rar, litt sånn ekkel følelse når jeg så på den. Og jeg tror han minnet meg om en eller annen, jeg tror det var det som gjorde det, jeg vet ikke. Men, stakkars, kommer jeg inn i butikken, så får jeg rare følelser. Middagen er snart klar, så jeg har gjort klar tallerkenene våre. Så er det en liten suppebolle, og så har vi et rundstykke, og så har vi skjea der, og så er fiskesuppa her. Så det var veldig kjekt, for nå fikk jeg brukt skampen vi hadde i kjøleskapet. Og jeg fikk brukt fiskepudding. For det her er da fiskesuppe. Vi holdt på å kalle det for fiskepudding. Fiskesuppe heter det. Nå har Petter dratt hjem. Pia har gått og lagt seg. Hun er ikke i form i det hele tatt. Hun har feber og sånne ting, så hun skal ikke på jobb i morgen. Så det alle andre har vært syke av på jobben hennes, har hun nå fått. Så det er jo kjekt. Greit å dele på det. Så da, vi skal egentlig ha fetterne våre på middag her i morgen. Så vi får se hva som skjer, om de fortsatt kommer. Skjønner jo det hvis ikke de har lyst til å ta sjansen på å bli smittet, for å si det sånn. Men nå skal jeg bare se litt på litt YouTube-videoer og sånn, og så er det ikke så veldig lenge til jeg skal gå og legge meg heller.
så trenger den søvnen jeg kan få, for å si det sånn. Så, men litt YouTube, og så, hva heter det? Senga hjelpes meg. Jeg har jo, armen, jeg har både redigert og lastet opp videoen til i morgen, så det er bra. Så det trenger jeg ikke å tenke på. Så da blir det litt YouTube, og så skal jeg gå og legge meg etter hvert. Nå sier jeg natta. Vi ses i morgen. I morgen, så som sagt, så skal Pia være hjemme fra jobb. Det blir ikke noe middag med fetterne våre, for de har slitet med de har slitet med sykdom selv i noen uker nå, så de har ikke lyst til å ta sjanse på å bli smittet enda mer av Pia, noe som jeg skjønner veldig, veldig godt. Noe som vil si at da blir så Pia skal få slappe av. Jeg skal prøve å begynne å pakke ned jula i hvert fall. Jeg får se hvordan magen er i morgen. Jeg får ta det sakte, men sikkert. Og passe på at jeg slutter, eller at jeg setter meg ned og tar meg 5 minutter hvis jeg kjenner at det er for vondt. For det er veldig viktig at jeg hører på kroppen min nå, føler jeg. På grunn av så ikke det brokket kommer tilbake. For det hadde vært kjedelig. Så, yes. Tusen takk for at dere så på i dag. Vi ses i morgen, og så får dere ha en kjempefin dag. Natta.